Å, fy fader. Det er så mye knått. Ja, tur med Lars. Da jeg ute og skal oppover i Rendalen, skal fiske litt. Og på veien så ligger en hoggorm, som du ser. Fader, her det... Noen fine vak. Stille, fin. Det oppe i Rendalen? Så en fin her ute i stad. Var det noe her? Så vi skal litt videre oppover i elva. Se som begynner å komme litt insekter på vannet også. Det er alltid gøy å stoppe litt og se litt på vei oppover. Ja, da er vi midt ute i Rendalen. Ikke noe telefonnett. Og vi er litt av elv som renner, som er Nordre Osa. Renner helt ut i Osensjøen. Knallfin. Små høl som ligger innimellom. Så vi prøver også å se om vi kan snike oss litt innpå. Og se om vi kan fange en eller annen fisk som står et eller annet sted. Så i dag blir det fortsatt fiske med flue for min del. Ja, og mens den driver med fluefiske her, så oppdaget jeg faktisk en frosk. Så det er litt av et dyreliv av amfibier jeg ser. Ute i naturen. Og så er det jævlig mye knått her også. Enda jeg har smørt meg med både ene og andre, Trine. Ja, da fikk vi på en liten en. Og alle ting. Tror du ikke fikk på en liten gjedde av alle ting. Å, fy fader. Det er så mye knått. Fy fader. Å, fy fader. Og her borte er det bever. Utrolig hva du ser på tur med Lars. Et nytt sted vi dro for å fiske. Og det var en bever der ute også. Og andre beverne vi har sett i dag.